Sommer i Norge er kultur og idrett. Jeg skal for eksempel åpne Skudenesfestivalen 2. juli, så har jeg valgt med Giskefestivalen 4. juli, og så skal jeg på Tallship Race i Ålesund, Fauskofestivalen til fjells, og det er en utall av festivaler og kulturarrangement å velge i. Aktiviteter og kultur er to like viktige bein i opplevelsesreiselivet. Ha en flott sommer og få med deg Festival- og Kultur-Norge i løpet av denne sommeren.